Jeg elsker videofeedback, og jeg tror at veldig mange av studentene mine også er veldig fornøyde med at jeg bruker denne tilbakemeldingsformen. Jeg er dyslektiker, og derfor så er det sannsynligvis enklere for meg å ta i bruk denne tjenesten, fordi at det rett og slett går så veldig mye fortere enn hvis jeg skulle skrive. Men alle mennesker snakker raskere enn de skriver. Cirka på gjennomsnitt så snakker man 4 ganger raskere enn hva man skriver. Så jeg tror denne måten å gi tilbakemelding kan være nyttig for alle. Ikke nødvendigvis hele tiden, men forandring fryder, så det å bruke litt av hvert, det tror jeg er veldig lurt. Det du trenger er jo rett og slett bare et stille rom, en PC, for eksempel en bærbar PC som har innebygd webkamera og innebygd mikrofon. Det går an å gjøre dette her enda litt proffere. Her skal jeg vise deg litt hvordan det ser ut på hjemmekontoret mitt. Her er jeg rigget opp. Jeg bruker et lerret bak for at jeg ikke skal få denne senga som ligger bak på kontoret mitt. Jeg har rigget meg til med en mer profesjonell mikrofon. Jeg bruker også 2 skjermer. Man kan godt belyse opp ansiktet med en kontorlampe. Jeg har gått skrittet enda lengre og kjøpt meg en sånn LED-plate som YouTuberne bruker for å få jevn belysning av ansiktet. Men dette er ikke nødvendig, det er selve meldinga i filmen som er det viktige. Og studenter og elever rapporterer at det er mye mer personlig å få den type tilbakemelding fra læreren. Læreren engasjerer seg mer og føler at den er mer til stede i oppgaven når man gjør dette her. En veldig lur sak for at elevene faktisk skal bruke tilbakemeldingene, det er at de får i oppgave å oppsummere tips og fremdriftsplaner som gis i disse tilbakemeldingsvideoene etterpå. Da er man sikker på at elevene har sett dem. Jeg bruker videotilbakemelding både i diskusjonsforumer, når studentene stiller spørsmål. Mange studenter rapporterer at de har en personlig forhold til meg som foreleser når jeg gir disse videotilbakemeldingene. Og det er litt spesielt, for det er mange av mine studenter som aldri møter meg i virkeligheten i det hele tatt. Så det blir veldig personlig. Og så blir det et litt annet språk. Altså, du klarer å uttrykke deg mer presist, i hvert fall gjør jeg det, når jeg snakker, enn når jeg skriver, der det blir litt mer staccato. Det jeg bruker aller mest er jo videofeedback på elevarbeider. Her bruker jeg veldig ofte talking head og sitter og snakker med et videobilde sånn som dette her. Hvis det er større oppgaver, så velger jeg av og til screencast med talking head. Det vil si at jeg filmer skjermen, og så har jeg et bilde nede i høyre hjørne, der det er bildet av meg selv, der jeg snakker og peker og viser og annoterer oppe på elevens besvarelse. Her kan du for eksempel bruke programvaren Screencast-O-Matic, som fungerer utmerket. Disse tilbakemeldingene bør ikke være lange, ofte er mine på ca. 2 minutter. Det finnes mange forskjellige typer verktøy du kan bruke for å gi disse tilbakemeldingene. Det enkleste for mange er på Windows 10, rett og slett at man bare tar og bruker kamera-appen og spiller inn en video og gir den til elevene. En del LMS'er, sånn som Canvas, den har muligheten til innebygde videotilbakemeldinger. Andre LMS'er så må man eventuelt da laste opp videotilbakemeldingen. Min absolutte favoritt, det er skrivebordsversjonen av OneNote, og bruker OneNote klassenotatblokk. Der kan man sende ut sider til elevene, og så kan jeg gå gjennom veldig raskt de forskjellige oppgavene, og på hver side så ser jeg på hva elevene har gjort, og så spiller jeg inn en liten video med det innebygde videoinnspillingsverktøyet som er i skrivebordsversjonen av OneNote. Dessverre finnes ikke dette i app- og online-versjonen. Av og til så bruker jeg også mobiltelefonen min i selfie-mode og spiller inn kjappe tilbakemeldinger med bruk av det innebygde kameramikrofonen i mobiltelefonen min. Nå håper jeg at du vil prøve ut videofeedback.
Det først ved å prøve det, du får en følelse om dette kan fungere for deg. Jeg tror det kan fungere for de aller, aller fleste lærere.